Hei alle sammen, og velkommen til Cornelis I Hollywood. Jeg tenkte jeg skulle starte denne serien her sånn, med å vise et klipp av regnvær, eller en regntung dag, som bare varte I cirka en halvtime, så det litt grått ute, men solen har begynt å stikke fram igjen, så... Ja, så da blir det et solfylt klipp fra Hollywood. Jeg på vei til E! Entertainment. Jeg skal møte programleder Brad Rivera, også kjent fra amerikanske Robinson-ekspedisjonen. Han I dag Hollywood-stylist og livsstilsprogramleder, og vi skal snakke litt om trening, helse og hvordan kjendiser holder seg I form, og ikke minst hva folk flest bør gjøre. Ok, så jeg prøver ikke å gni det inn, det begynner å bli nesten litt pinlig her. Det mer enn nok sol I hvert fall. Her nede nå ankommer E-Entertainment, som bak meg. Dette hvordan det ser ut, der hvor de spiller inn E-News og blant annet The Soup. Som et av mine favorittshow. Så nå skal jeg gå inn og hilse på min gode venn Brad. Da jeg hos E-Entertainment, og venter bare på min venn Brad, så skal vi ta en tur innom studio, så se hvordan det ser ut der hvor E-News lages. Say something, Brad. Say something, Brad. Hei folkens, velkommen til E-Entertainment. Vel, det som skulle bli en regntung dyst I dag, endte opp å bli ganske solfylt og fin likevel. Det var et lite kjapt besøk hos E-Entertainment. Nå jeg hjemme igjen og skal gjøre meg klar for en treningsøkt. Så da takker jeg bare for at du var med I dag, og så håper jeg du blir med på neste klipp som kommer her på gossip.no veldig, veldig snart.